Ja, så vi atter i Gud Hin Alma, og det som vi gjør det sørst til at jeg får inn og visste jo at vi må ikke bare takke og akseptere Gud ved okkara rasjonella og okkara logikke. Tog at Gud så lengt ovenfor okkara logikk, og det er sånne sannlager i skriftene som vi ikke kunne skilja. Og om vi bare hever til kriteriene etter tog som vi fæta, så får vi en stor trobelega, og vi sørger bare Gud av okkara nivå. Jeg visste jo at hans veier og hans tankar nekko hakkere enn okkara, og vi må ikke lyta okkara logikk. Og det som kommer sørger nemlig anvisen her vi Guds allemåte, det er til at det er nekko dobbelt til sannlagar ui her som kanskje tidsast å kunne si imot seg selv, og som vi ikke orkla få for øynt. Og det er det som kommer sørger, og då er det utrolig nøyot at vi er åpen og sørger, til at øynkvør som huksar om Guds orientet, fær en trobelag av vi, der man vil se hvordan stor og god er, det er fær en krossa synder, og det kommer å sørge synder i det. Det som vi så kanskje kunne sette oss på en av veien, det er hendan her spurningen, kan menneska standa Guds vilje i møte? Det er god er alle måttegjør. Kan så menneska standa god i møte? Og Sverige på hans spurningen er sjølvande bæg ja og nei. Ja, menneska kan standa i møte gode. Det er så ikke vidt, etla Satan stod i møte gode til han fall, og vi så ikke at Adam og Eva stod øysene gode og i møte til de åtte av trene til kunnskap om godt og ilt. Så, ingen evig om at menneska kan standa vilja Guds i møte, og det gjør det i øysene. Men vi kan også sette denne spørningen vi syndafallen. Kunde Gud fåra syndafallen? Sverige er øysene sjølvande. Sjølvande kunde Gud fåra syndafallen så det omgående kom. Men det gjør det Gud ikke. Og legg mest til vi må omgående komme til hese nye støvna, at Satan etla lumpar Gud tai han fettler, og han blir lumpa over tai Adam og Eva syndav, som om at Gud for tidsen av foton ikke visste av det. Den nye støvna kunne ikke komme til. Så så er Gud ikke allvidande, så er det ting som han ikke vet. Så da vi hugsa om syndafallet, så kommer syndafallet til å ta det fra Guds sjónarhåttene. Så kommer det at vi fotlån ljøse, han vet vel hva for henta, han kunne vel ha stegget det. Og tog er det så sett jeg oss denne spørningen. Kan det så ikke øysene være at syndafallet øysene er en pastor av Guds vilja? Nå legg meg til hva det ikke sier. Jeg sier ikke at Gud er opprunnen til ta ønta, men at ta ønta er ui vilja Guds. Og her kommer det også en tatt. Du som sier, ok, hvis syndafallet er ui vilja Guds, så er han også samstundes ønter God. Og hvis vi tar til konklusjonen, ok, hvis God har syndafallet at det er Guds vilja, ja, til det ønta, så er det på en av veien at vi kommer til den nye støvna. Og som nek kommer til hese nye støvna. Jo, vi vet at alt det gode, det kommer fra gode, og alt det ønta kommer fra Satan, fra de ytla. Og sjølvan det er hatt atter part vi satt, men det er ikke så løsner det her. God kunne ha fåra syndafallen, men han gjør det ikke. Er så syndafallen ikke en pastor av Guds vilja. Legg mest til, jeg sier ikke God er opprunnen til det ønta, men jeg sier kanskje vil han det ønta, til måneder som det skal man søtja. Men når vi er vi tog, så må vi også sette denne spørningen. Hva kommer ønskapen fra, og hva er ønskapen? Sjån fer ikke at også det filosofisk som det. Men la dere bare hitje etter gode først. Så kommer vi til den nye støvna av synd, og det ønta ikke kommer fra gode. Først av Johannes brev, kapittel 8 og vers 5. Legg mest til hva vi leser her. Hetta er bådskapen og vi har hørt fra hånden, og kom til at ikkon. God er ljøs og ikke myrskur er i hånden. God er ljøs og ikke myrskur er i hånden. Det vil si at det er ikke ønt, det er ikke synd og i gode. Han er ljøs, og ljøs er mindre av heilaløkene det gode, som opplyser alt, og synden er mindre av det myrska som dekker det og alt. Så det er ikke ønt og i hånden. Jakob sier også noe gjerne, og i Jakobs brev kapittel 8 vers 13, her sier han, Ongen sier, da han blir frøstaver, vil frøstaver av gode. Hvor? God vil ikke frøstaver av hinnan ytla,
og han frøstar heldur ongan. Legg mest til her, ikke ønter gode, tøy verer han ikke frøstar av det ytla, og tøy kan han heller ikke frøsta nekran annan til å gjøre det ytla. Så oppronen til det ønta absolutt ikke gode, det fullstendig utanfor gode, han ikke vitte å gjøre. Han kan ikke skapa det ønta og få det inn i tilværende, det kan han ikke. Det ønta kommer ikke fra gode til han fullkomlig og høyla. Så ikke en spørninger. Hva kommer det ønta så fra? Oppronen. Og det så gjør vi i Johannes 8, vers 44. Her det at Jesus tjekas vi jødene her, og særlig der skriftlærde og fariseerne. Og her sier han vittar i 44. verset, Johannes 8, 44. Tid av øyne feir, djevlene, og tid for å gjøre det som feir tykkere lister, altså Satan. Han var fra opphavet manndrapare, og stendur ikke ui sannløyden. Du sannløyden ikke ui hånden. Legg merke til kontrasten her, det ikke myrskur ui gode, men her alt myrskur. Her ikke sannløyden, her ikke ljøs Satan, her alt øvigt, kan man sige. Tai han talar lign, altså Satan, talar han av sunnen egna, tøy han lignare og feir lignarena. Akkurat som Gud opprunnen til alt det gaua i øyneføren, alt det høyla i alt det gaua, så som Satan opprunnen til alt det ønta. Han han som kommet inn vid ønskapen, og han kommer gjøkken Satan, og han opprunnen og gjøkken Satan. Og så venter det litt til. Kunne vi så komme til disse nyeste og si, ok, det vil si at her, sjuka og synd og alt, Satan som gjør det, og det gaua, halsa og alt, det det som Gud gjør. Men nu kommer vi atter inn av en dobbeltleika her på en. Men legg mest til, tar vi nå for å lese Isaias 45, vers 6 og 6, så skal du legge mest til at nu det ønta kommet inn. Det ønta kommet inn i Jøgnen Satan. Tar vi lese dette, skjønner? Og han opprunnen til det. Og i en forstand kan man også si at Gud opprunnen også til det ønta ved at han leivet til å komme inn. Det må minnes til. Så Gud ikke skaperne av det ønta, men vi får sutja nu at Gud brukar det ønta til sin avgå. Han også suverener i ttugi. Lad oss lese det verset her. Isaias 45 og vers 6. Så tei, bægi estri og vestri skulle sanna, at ungen annar enn jeg. Jeg Herren og ungen annar. Herren og ungen annar. Det bare jeg som styrer, det bare jeg som bestemmer, jeg har alla makt. Det er det som man ikke får fram her. Vers 6. Jeg som opphavet ljósins og skapare myrskursins. Jeg som djever lukko og skaper vannlukko. Legg mest til Herren som taler. Herren tann og gjør alt hettar. Nå dette kan ikke som klart. Jeg som opphavet ljósins, skapare myrskursins. Jeg som djever lukko og skaper vannlukko. Herren tann og gjør alt hettar. Nå, for det er ikke fullstendig mot ødelen tog som det har lyst. Det er ikke motsetning ro i her på et. Men Arne vil svære på det. Så kan onker si, det heter jo profeti om Kyros. Og vi får østene suttja Assyria, og vi får østene suttja Babylon, at Gud brukar tøyr, og at nok tåsa om Kyros her på et. Men det lukka vel Gud som styrer Kyros. Og tog kunne takka det i ødelen sammenhengen. Men vi venter alltid til det her. Men legg mest til at det året her skaparen. Nå det året skaparen det hebraiske året bara. Og der leser vi det første Mosebok kapittel 8 og vers 8. I opphavet skapte Gud himmel og jord. Året her skapa mestur, en skån. God brings matter into existence. Det Gud som tekte inn. Så her sutja vi at Herren teker fullstendig ærene av ødelen til ønta som hender, på alle vannlokker og alt det ringa som hender. Det Gud som stender 18 fyrir her. Han suverener. Og tog trykk vi øysene at han stender 18 fyrir. Vi tog at han løyver sin fall. Han ikke opprunnet til det, men nå til ønta kommet inn, så styrer Gud fullkomelig at jeg ønta akkurat såløsner som han vil. Nå hatta skilja vi ikke. Til ønsken kan standa vilja Guds og i møte. Så syndafattel kom inn, så det til Gud løyver til. Nå, det her som vi kan lære mest til her på et, det som kan hjelpe oss å løyde synder, til hitje at ærestand i skriftene. Til dømes søvan om jobb. Vi kjenner til søvana vel. Hvis du leser
Jobs bok kapittel 8 og vers 2, så kjenner vi søvna, i Stotten sier, at Satan og Gud møtast. Og Herren sier vi Satan, har du lagt merke til Jobb, hvordan rettvis han og så sier Satan, ja, men sjølvande, du har givet alt. Takk det bare alt fra henne, takk alle tingene fra henne. Sørst du? Til Gud som etja Satan til at takk alle tingene at Satan skal takk alle tingene fra Jobb. Legg merke til det han som etja han til det, og han får løyve til det. Så til seg Satan slipper bare så lengt som han vil, og Satan slipper han også, han dreper alle bøttene til han, han dreper godt nok ikke kona til han, men han teker alt fra han. Men til Gud, og til Gud som gjør det, kan man sige, vi er løyva Satan, så stender han attanfor, han teker fullt ansvar for det tog. Og til sånn er ansvar ved tog, at Jobb sier enda hettar, eller kona Jobb sier vi han i øren kapitlet og vers 9, ta sier kona John sånn vi Jobb. Ta sier kona hans vi han, du erst avlastande vi samal, ja? Banna god, så slipper du at dodja. Sørst du? Come on, du sitter her og just noen motstå, banna god, så slipper du at dodja. Det vil si at hese maveren hever en rævlig pøyne. Han hever det forferdelig. Men hetta kjemur, Satan kallar det an, vi bøyer fra gode, og leiver honom til vilje gods at Jobb skal oppleve hetta. Men legg mest skal jeg svære ratter, vers 2. Men han, altså Jobb, sværa i henne komne. To talar som dare. Skulle vi bare teka vi til gåa fra gode, men ikke vi til ytla? Sørst du? Det vil sige, God til giver nek go ting, og han vil tidsi ytla her fra meg. Og alt dette ytla som nu kommer fra hon, det kommer fra God. Og så sier han, legg mest til, så sier han, og Arne sier det, alt det ytla kommer fra God. Lett dere at lese Isaias 45, som i opphav i ljósin, skapar myrskursins, som gjør lukko og skapar vannlukko. Herren han og gjer alt detta. Og dette er det som Jobb Øystein sier. Han sier akkurat det samme. Vers 2. Men han sværer i henne, til å taler som dare, skulle vi bare teka ved det gåa fra god, ikke ved det ytla? Så han teker oss ved det ytla. Og så kommer dette. Og i ødlun hesson synda i Jobb, ikke vi vørn. Til å si, hvis vi kunne si at det gåa kommer fra god, og det ytla kommer fra Satan, så syndar han vid vörlden her. Men för att vi skulle få 100% av gode suverener, han sender det her, så vi sier at vannlokkan kommer fra gode, syndar i Jobb, ikke vid vörlden. Det var pura rätt. Det han som kommer vid Jesus. Vilde det, og løvde det. Og det var øsne Jobb til gåva, selv om det ikke ser sånn ut i Jesus føren. Det Jobb en rettvis med over. Frelst vi trygg. Og her så gjør vi det atter. Det ikke einfalt som vi menn kan gjøre det til. Så Gud fullkomlig suveren. For det ikke til å tilbe. Vars det at alt det ringa, så vi halda det ringa. Det Gud som vil det skal henta i okkara liv. Gud ikke opprundet til syndafallet og til det ønta, men når det ønta kommer, så brukar han det til syna dård. Han styrer det i fullkomlig. Enda Satan under Guds allemått. Hatt omøtelig størst. Sjalt om det ikke skilja hattar. Og hatt er fra atter til Isaias 5, vers 8-9. Veir hansar og hansar hugsaner lengt oman fri okko. Så sjalt om Satan stendur til ansvar for det som han gjør, så det Gud som brukar Satan til at leggja seg planer av Jobb og til honom til gåa. Og det ikke alltid vi sutja det som gåa. Vi sutja til enda at han sier, jeg har hørt 200 om det, men nu har vi sett det. Så her sutja vi det tydelig og klart, at Gud skapar øysne myrskursins. Han øysne vi ut hui. Sjalt om det kaos i hesen heime, så Gud suverener øysne i de ønta. Gusse, jeg vet ikke. Alt det som hender, fær Gud. Og tog det som en sier for meg, ikke viser at Gud fær alt det som han vil hava. Jo, kære viner, Gud fær alt det som han vil hava. Nå, dette gjør dere høybrud i okker høtte, ja, det gjør det. Men hva så? Det viser bare Gud lengt om for okker. Mulig for å skilje hattar 17. Så vi sier ikke han dobbelt løy kan ha på. Nå, vi kan ta noen andre dømrøysen, et som det vi. Til dømes skulle vi lese i dømerabøkene. Dømerabøkene og Samuelsbøkene og Josva og kong og krønikabøkene, så vi leste ofte etter her at Gud gav mitt annet filistrene i hendene til Israel. Og du leser i øysene at Gud gav Israel i hendene til filistrene. Det han som styrer nær faktisk skulle være tidlig, nær det ikke skulle være tidlig. Han styrer ødlenes nær. Og jeg kunne vise dere
Jeg kan nok vise at onker skriftsel herfra, men det er ikke en, men jeg kan ikke vise at det er så nekv. Men her så vi det domarabøkken, øysten eller underdom. Attervisning dobbeltlagan. Og i domarabøkken kapittel 14, heter om Samson. Samson vil ha en filistrere kvinne, og det var en synd. Det skulle du ikke gjøre. Jødene skulle giftas vi kvinnen innenfor jødadommen, eller innenfor jødene. Men vi leser hettar i Domarabøkken kapittel 14, vers 2. Det er liksom om Samson. Da han kom atter heian, sier han feir sønnen og mauer sønnen fra tog, esa kvinno og i timma, øyne av døtren filistrere. Hena må tid få mer til koma. Nu han er beinløs øløyner. Du må gjøre en filistrere kvinno. Og det åtte han ikke gjøre. Det var en synd i møte gode. Og sjálvande vilja mamman og papen ikke gjøre det her. Det var en synd. Men lengt som mest kan vi lese i Domarabøkken 14, vers 4. Fægir og mauer hansara visste du ikke at dette kom fra Herren. Hva kom fra Herren? Hette her at han skulle få seg en filistrere kvinno. Og han har fortalt, fægir og mauer hansara visste du ikke at dette kom fra Herren, som løyta i høve til strui vi filistrarnar. Om hesa togina var filistrarnar herrar iver Ushel. Sørst du? Vi sykja direkte her på at dette kjemur fra Herren. Men legg mærke til, vi leser ikke at Gud sier vi Samson, du skal få der en filistrare kvinna. Det sier han ikke. Det var synd og det var skøyft. Men selv om det var skøyft, så har Gud sånne boltar i luftene at han kan si, ok, dette tar ikke jeg og bruker, og jeg bruker det til at jeg vil ha strui vi filistrarene, så jeg kan gjøre Ushel atter sier. Og vi leser øyne, middelanna, selv om Samson og Øløyen, at han drep mer menn vid deiasunnen enn vid løyesunnen. Så Gud er suverener. Hatt skilja vi det ikke. Men han gjør okkur ut glips av hesene. Til dømes kommer vi døysen sutja til her i 4 krønikebøk 21, vers 8. Her leser vi om at det at Satan edger David, da han ble en gammel maur, at telja uskjøsfolk. Og det var en synd. Det skulle han stjera. Vi leser etter i 4 krønikebøk 21, vers 8. Men Satan røste seg imot i Ushel, og edja i David at telja Ushel. Så stod det Satan, som i sin ønda som kommer inn her på. Men legg mest til hva vi leser om samme hending, og i 17 Samuels bok, kapittel 24, vers 8. Legg noe mest til. Men røy herrans tendra imot i Ushel, og han, altså Gud, edja i David opp imot i Taimon, og sier, fær og tel Ushel og Juda. Så stod dette var øyne og vilja Guds. Selv om det var en synd. Selv om David stendte til ansvar for det som han har gjort, og at Samson stendte til ansvar for det han har gjort, så er Guds vilja allikevel inne i Jesus. Så dette kunne vi ikke skilja. Dette kunne vi slett ikke fæta. Vi skilja det slett ikke. Og det blir stilsjokkene fæta det. Og til dømes øyne i 4 Samuels på 16, da Saul konkur vendt seg bort fra Gode, så gjør Gode honom hendan dømen. Han sier såla snar, og i 4 Samuels på 16, 1. Etter at andi herrans var vidtjen fra Saul, plavaist han av ytlen anda fra herran. Så det var herren på en eller annen måte som sendte en ytlen anda. Han har nok ikke sagt vi han færd to av sted. Mulig ganske som han gjør det vi jobb. Men det er han som plavast av en ytlen anda. Så det snar at Gud nu kan bruka han til at mynda David til han kong som han bliver. Legg mest ikke stenk og arta genka en David blir kongur. Og Gud brukar han og myndar David. Så er Gud iver ødlom. At det skilja vi det ikke. Men vi prøver ikke å skilja det. Spørningen er, trustur du? Ikke avnokta det, for du ikke kan fæta det. Så er det Gud er suverener. Og vi skal komme og sutja neggmøyr om dette. Hva vi det har en større Gud.